En åpenhjertig Nicole Kidman har tidligere fortalt at hun har prøvd Botox, men at hun kuttet det ut da hun ikke kunne bevege ansiktet. Nå spekuleres det i om skuespilleren likevel bruker den omstridte rynkefjerneren. Under filmfestivalen i Cannes denne uken la mange merke til Nicoles oppblåste ansikt, som kan være et resultat av overdreven Botox-bruk. Selv om ansiktet skaper overskrifter, kunne Kidman likevel trøste seg med ros for Armani-kjolen hun bar under premieren på sin nye film Grace of Monaco onsdag kveld.